Du kan jo bare bo hos meg. Det er fint at du er engasjert, men du har altså ikke lov til å være her inne. Hva med kjærligheten? Hva synes du? Det er kul. Jeg synes vi ligner. Jeg har bodd til samme folka i 12 år. Fikk de bilen der for noen uker siden? Navnet mitt står jo bare der fordi det var jeg som fant deg. Vi fant ikke moren din. Kanskje hun trodde hun skulle på do, så bare kom jeg. Ja. Nå har jeg fått 2 barn, da, og det gjør sykt ondt. Jeg vil bare finne moren min. Er det så rart? Hvorfor i all verden vil du finne henne, da? Det kan faktisk være det beste som kan skje et menneske, det der. Å vokse opp uten en mor. Hun går fra ungen sin på do. Det er kanskje det vi finner ut av. Første gang noen blir født på do. Jeg kunne alltid tenkt at det var noe sånn sigøyner, eller? Det ser jo ikke helt sånn ut, da. Så du kjente mamma? Hun var en fenomenal dame. Skikkelig deilig dame. Skilte penger til sånne folk som man ikke burde skille penger til. Han ser ikke ansiktet hennes. Du må huske på det at gener er ikke alt, vet du. Ja, dessuten er jo hele Norge slekt med hverandre uansett. Mye, mye innavl har det vært. Ja. Skulle ønske at du var moren min, ja. Han mørker deg, for eksempel. Han er sikkert sånn Sting Ray. Du synes jo alle menn er sexy, Hilde. Jeg har blitt heldig sånn.